Gråbær har gjennom generasjoner vært en populær møteplass for Martens folke. Det er her man finner den riktig store stemningen. I en krok i det tettpakkede lokalet finner vi representanter for romani-folket. Gustav er på Marten med sin Sofie. Kjenner du liksom på det når det blir våren at nå må du ha vei? Må du ja vei? Da, jeg har jo rest i all min levetid, vet du. Og da må jeg, når det blir vår og sol og sommer, så må jeg ut en tur, vet du. Hva lever du av når du er ute og reiser sånn? Jeg lever? Ja, nå har det jeg gamle, vi har altså tryggen nå, vet du. Men så vet du, vi handler litt av 8-8, vet du. Ja. Driver du med noe klokkbytte? Ja, ja. Jeg handler klokker og lite av hvert, vet du. For jeg har jo mitt hele næringsliv fra Lensmannen Løten, så jeg har fritt å handle, ja. Så jeg handler jo akkurat som jeg vil. Hvor lenge går disse klokkene som du bytter bort? Ja, det kan ikke jeg garantere for. Bytter jeg klokken i dag, ja, så samtidig i morgen, så det tar jeg ikke garantert. Nei, det gjør jeg ikke. Du sa at du hadde gamla med deg. Er ikke du nygift, du da? Ja, jeg er nygift. Jeg var forlovet i 42 år, jeg vet du. Så fikk jeg med meg denne gamle her, som vi var forlovet med. Men jeg skal ha med nye nå. Ja. Er det du er ute etter på Marten? Ja, jeg skal byte nå, da. Nå har jeg talt med han Brunken på Løten, vet du. Ja, og da skal jeg salge det, og så skal jeg kjøpe meg til nye. Jeg synes det ser bra ut den du har igjen. Nei, hun er for gammel. Og her har vi, jeg synes at du selv skal fortelle hva du heter. Du har så fint navn. Det er Sofie Kristine Ulrikke. Og de slekt, det er? Storjons slekta. Er det sånn at dere holder noe sammen fremdeles? Hva? Holder dere sammen fremdeles slekta? Ja, vi holder vi sammen slekta. Vi er glad i slekta våre. Du har så mye fine ting på deg her. Det er sånne gamle arvegods som går etter slekt. Så vi vil ikke levere dette enn det er altså arvegods. Når vi faller bort, da vil vi at våres skal ha det etter oss, altså. Hender at du tar en liten vise noe slikt når du sitter ved teltet? Og ja, da synger vi ofte. Han tar en liten sang, og jeg tar den når vi sitter i ensomheten. En vise jeg vil synge, om de vil høre på. Behandler om det reisende som ut i soler går i. Det er et folk vi haver nått, som vi må regne stort og smått. De trakter efter rikedom, men ingen rikdom får i. Vi handler en, de handler måden. Om noe dover de, når de det tomme flasker får, de köper på letur. Det blir en destrasjon så god som frisker opp et fanteblod, et rus og blant gjør godt og verd i både kropp og sjel. Jeg skulle faen i dem å synge for det grunnet. Men det var å synge når han har mange kring seg, vet du. Ja, akkurat det. Har jeg vært for meg selv da jeg skulle synge godt da. Du, Gustav. Ja. Nå du er på Marten, hvis det noen her på Marten kommer og liksom vil ha Sofie på fanget, hva gjør du da? Ja, hvis du vil ha på fanget, da sier jeg ingenting, men hvis det kommer noen fremmer, da tar jeg opp, ja, jeg har den her. Ja, du vet hva jeg mener. Men når jeg fester, da er jeg gjenstendig. Det er snobben han skåler med meg. Ja, de skjenker meg snitt full av brennvin. Så jo, det blir paradis for meg.